Ja, mitt navn er Rasmus. Jeg er daglig leder i en småbedrift i Oslo. Kjøpte en bok som heter For Dianetikk, og så leste jeg om sinnet. Jeg fikk kunnskap som jeg kunne bruke i livet mitt. Kanskje tidligere så var jeg veldig oppfarende og litt snarsynt av meg, og det klarer jeg å takle på en mye bedre måte enn nå, synes jeg. Nå kan jeg bare liksom slette ned skuldrene og si at ja, ja, det ordner seg vel likevel her på et vis. Og på den måten så føler jeg også at vi har en god enighet i familien om hvordan ting er. Respekterer hverandre for den den er, og kommuniserer ordentlig med unga våre helt fra de er små, og så behandler dem som mennesker med respekt og høflighet. Det synes jeg har fungert veldig bra. Og det at vi liksom ofte har det artig sammen, selv om vi har travle dager. Ja, mitt navn er Rasmus, og jeg er scientolog.